han nu också till himlens stjärne är. Om du fyller dig för natten Gud, och bönnan svarar ej, och du tror att han i hjärtat ditt är där. Däcker skyer och troens himmel, löfte stjärnor lyser klar. Han bevarar dig allt så underbar. Sällan fienden skapar tvivl och oro, Jesus älskar dig, och i farens stund han tar dig in till sig. Har du läst om Gud när han besökte gamle Abraham? Han i undring lytte till vad Herren sa, att på denne tiden näste år du kommer ej på skam. Då ska Sara löfte sön i armen ha. Däcker skyer troens himmel, löfte stjärnor lyser klar. Han bevarar dig allt så underbar. Sällan fienden skaver tvil och oro, Jesus älskar dig, och i farens stund han tar dig in till sig. Fra Egyptens helgdom råder Moses födde Israel. Genom alle under sky var Kristus med. I sitt stärke hopp han leder dem från åren och till kväll. Över hela lejren sänket han sin fred. Däcker skyer troens himmel, löfte stjärnor lyser klar. Han bevarar dig allt så underbar. Sällan fienden skapar tvil och oro, Jesus älskar dig, och i farens stund han tar dig in till sig. I Kristi drag det står för Gud, hans rättfärdighet är slut. Min egen drag med hans är Gud. Bänker jag rädd, ja allt är nytt. Vår Herre Krist är livets bröd. I han jag är för synden. Fästet var min hjälp, tänk att var skyld, min synd var säkert. För är det så synd glad jag vet, i Kristus min frimodighet. Jag träder för Guds strålande himmel, tänk hans rätt. Jesus Krist, jag har min lys, jag vill få min.
kjentans vranglige grav. Mine øyne han åpnet, så jeg kunne se. Det sant, verdet ord han har sagt. Han har sonet min synd, han tok straffen på seg. For at jeg skulle leve med ham. Aldri hadde jeg kam hva han gjorde for meg. Men jeg vet, jeg har fred i Guds land. Jeg har sett ham på vandring fra sted sorg og nød. Der han ligger, de synger, gir sjelene fred. Og i ørken gir hungrige brød. Han har sonet min synd, han tok straffen på seg. For at jeg skulle leve med ham. Aldri fatte jeg kan hva han gjorde for meg. Men jeg vil, jeg har fred i Guds land. Som en rød i spiret han opp på en tre. Seier vann. I Guds kraft han så stor, mannen flagget i ler. Når en stjerne i hjertet var bra. Han har sonet min synd, han tok straffen på seg. For at jeg skulle leve med ham. Aldri fatte jeg kom hva han gjorde for meg. Men jeg vet, jeg har fred i Guds land. Hyggelig å se dere alle sammen. Og så er det en fantastisk sang vi har sunget med hverandre. Ja. Og som ligger dypt i vårt hjerte, er å få lov til å se ham. Det skjønneste i verden, er en annen sanger som sier, er kongen i hans skjønnhet, med tonekronen på. Hun som har skrevet denne sangen her, henne vet vi forferdelig lite om. Men vi forstår at det var noe spesielt med henne. Hun har nemlig skrevet tre sanger som står i sangboka vår. Og det er En underfull frelser jeg eier, hvis jeg husker dette rett nå. Og så er det Det var en som var villig å dø i mitt sted. Alt som var meg imot ble utslettet med blod. Det ble naglet til korset med ham. Og så denne sangen. Tenk når jeg min frelser skulle. Det er noen monumenter nesten sagt du har satt framfor oss i disse tre sangene som hun har gitt oss. Jeg skal ta dere med inn i en liten bibelvandring i kveld. Bibelen vår er jo en fantastisk bok som inneholder utrolig mange sannheter og skatter. Og det har gitt oss på mange forskjellige måter. Noen har gitt oss i historie. Og vi møter Guds fottrinn
i historien og hans behandling av mennesker som han fikk lov til å møte, bruke og tale gjennom. Det er fantastisk. Og så har vi en stor del av Bibelen vår som profeti. Både om nær profeti som lå like framfor dem som talte, og de fikk lov til å oppleve det ordet som ble talt til dem, det var sant. Og noe av den profetiske talen strakte seg langt fram i tiden, og noe er enda ikke oppfylt, men som vi venter på, og vi lengter etter med lengsel. Og så har vi en stor del av Bibelen vår, den er ikke så liten, som poesi. Og der har vi den bundne formen, vi har den bilderike formen, som gjør at vi fanges inn. Så vi kan si at den historiske litteraturen, den taler til forstanden vår på en spesiell måte. Vi må gripe den med forstanden, og profetien må vi gripe i erkjennelsen vår. Og så er det faktisk denne med poesien, det taler til følelsene våre. Det er noe som vi har vanskelig for oss å være med på, i hvert fall har jeg det, at det er følelsenes verdi. Liksom må ikke bygge på følelser, har vi sagt, ikke sant? Og det er veldig viktig for oss å gjenta og gjenta. Men likevel, enten vi liker det eller ei, så er det veldig mye som går inn i vårt sjelsliv gjennom følelsene våre. Og derfor taler Guds ord til følelsene våre også. Og det gjør han ikke minst gjennom poesien, den bildeskapende, altså du har gjenkjenningen der. Ja, sånn var det. Liksom, så peker det inn i de åndelige verdiene slik. Og jeg skal ta dere med inn i en veldig poetisk sammenheng, nemlig i Salmos høysang. Og der skal vi lese fra begynnelsen noen vers der, og vandre litt gjennom noen av disse sannhetene som vi der har. Høysangen av Salomo, og ville han bare kysse meg med kyss av sin munn, for din kjærlighet er bedre enn vin. Livlig er duften av dine salver, ditt navn er en utgitt salve. Derfor elsker jomfruene deg. Ta meg med deg, la oss skynde oss. Kongen har ført oss inn i sine kamre. Vi vil fryde og glede oss i deg. Vi vil prise din kjærlighet mer enn vin. Med rette elsker i deg. Sort er jeg, men yndig, dere Jerusalems døtre. Som Kedars telter, som Salomos telttepper. Stirr ikke på meg fordi jeg er så mørk, fordi solen har brent meg. Min mors sønner ble harme på meg, de satte meg til å vokte vingårdene. Min egen vingård har jeg ikke voktet. Vi stanser der, og vi ber sammen. Herre vår Gud og himmelske far, nå er vi innenfor ditt ansikt i møte med ditt ord. Og så ber vi deg i Jesu navn om at din velsignelse og disse forunderlige strømmer av nåde kunne nå oss denne kveldstunden. La oss få lov til å se litt av din storhet, din godhet, din makt og din kjærlighet, din miskunnhet og barmhjertighet. Herre, du er så god i alt det du er og alt det du gjør, og det takker vi deg for. At vi får lov til å være omsluttet av deg på denne måten. Gi du en opplevelse av det i denne kveldstunden. Det ber jeg deg om i Jesu navn. Amen. Det er altså kong Salomo som har skrevet denne sangen som vi har framfor oss her. Han har skrevet, det er vel tre av salmene i salmenes bok,
Og han var en dyktig kar som hadde stor visdom og som ga oss mange visdomsord og det fortelles i Bibelen vår at han skrev 1005 sanger. Og nå kjenner vi ikke så mange av dem altså. Det meste har gått i glemmeboka, og fordi at det var ikke Guds hellige ånd som gav han dem, i hvert fall har Guds ånd luket dem bort, sånn at vi ikke vi har dem i Bibelen vår. Det var ikke det han ville gi videre til oss. Men denne sangen, den var det Guds hellige ånd tok i bruk, og ga den til Salomo, slik at vi kan få lov til å stanse for den og fordype oss den i dag. Og det som jo interessant og som viktig for oss å få greie på når vi møter et menneske, enten det nå sier det direkte eller litt skjult i poesiens drakt, det dette: hvordan har du blitt frelst? Hvordan har du kommet til samfunn med Gud? Ja. For det største og det rikeste som et menneske kan oppleve, det jo dette å bli frelst og komme i samfunn med Gud, ikke sant? Og så det vitnesbyrdet som ofte slår nå, ikke minst når vi spør denne brudgommen eller bruden om hvordan hun var blitt brud, for å være i bildet som hun i. Det forholdet mellom brud og brudgom som tegnes for våre øyne. Og det et bilde som vi bruker og møter mange ganger i Bibelen vår. Og så spør vi henne: hvordan ble du brud? Hvordan kom du i dette spesielle forhold til denne vidunderlige brudgommen? Hva gjorde du der fortjente det? Hvordan maktet du det? Så svarer hun: kongen har ført meg inn i sine kammer, sier hun. Ja. Jeg har blitt tatt hånd om. Han har møtt meg. Han har ført meg. Det ikke noe jeg har funnet på selv eller fått meg fortjente, men det forunderlige hendt at kongen har tatt seg av meg. Og så har han ført meg inn til seg og inn i sine kammer. Og vi aner med en gang, du som har møtt Herren Jesus Kristus, så sier du, du kjenner gjenkjenningen. Slik som sangeren sier det slik: han søkte meg i nåde som gikk på syndens vei. Han fant meg trett og såret og bar meg hjem til seg. Ikke sant? Kongen har ført meg inn i sine kamre. Og med en gang så må jeg understreke den formen som dette står i, nemlig det står altså ikke kongen har ført meg inn i sitt kammer. Det har vært fint det også, men det ikke det som står. Det står kongen har ført meg inn i sine kamre. Han har altså noen rom hvor han selv der hans kamre. Det der han har noe å gi og noe å tilføre bruden. Det det hun taler om. Og nå det veldig mange kamre i Guds rike og i samfunnet med Jesus Kristus. Det ville ta lang tid om vi skulle tale om alle disse kamrene. Men hadde jeg lyst til å nevne noen av dem som bruden taler om,
som hun blitt ført inn I, og som hun løfter fram for våre øyne. Og så må jeg gi noen karakteristikker av dem da, utifra det som står skrevet her. Og det første hun understreker, det at hun ført inn I hans kjærlighetskammer. Han, I den gamle oversettelsen, jeg må si det at jeg liker den bedre enn den nye, altså 1930-utgaven som jeg brukte storparten av min tjenestetid, så sto det «Han kysser meg med kyss av sin munn». Da det liksom en sannhet som hun slår fram fast. Her det lengselen som kommer fram i det, den Bibelen 88 som jeg nå har lest det fra. Og ville han bare kysse meg med kyss av sin munn. Det uttrykker kjærlighet mellom brud og brudgom. Hun får lov til å merke hans kjærlighet. Han sier ikke bare at han elsker henne, men han viser det. Hele hans vesen preget av denne kjærlighet. Det det første du tenker på når du leser dette, tror jeg. Men det neste, og det som ligger bak dette, at kyss i Bibelen, det har en begrunnelse, sånn som vi møter den i skriften. Vi kunne ta fram litt av dette for å bare begrunne det. Et av de mest gripende scenarier som jeg møter i Bibelen, synes jeg, det møtet mellom Jakob og Esau. Jeg har flere ganger stanset nede i Jordandalen, sett innover Jaboksdalen og tenkt et eller annet sted her på disse slettene. Har dette møtet mellom Jakob og Esau funnet sted? Jakob som hadde bedratt broren sin, tilranet seg på en ikke så fin måte førstefødselsretten og velsignelsen og sånn, så at det ble helt uholdelig for ham å være hjemme. Og måtte reise bort og dro til Karan, der han også på en spesiell måte klarer å tilføre seg selv ganske mye rikdom og en del da på Labans bekostning. Ja, det mange måter å se dette her på da, det det. Men la det være. Og så kommer han, blir han vekt opp. Herrens engel taler til han og sier at du må vende tilbake igjen til landet som jeg har tilsagt deg. Og så kommer han over Gideons fjell og ned over Jaboksdalen mot Jordan. Og så tenker han som så, jeg må ordne opp med min bror Esau. Han sender noen av folkene sine for å varsle Esau om at nå kommer jeg hjem. Og så har jeg mye med meg, så jeg har mye å gi deg. Men så kommer disse speiderne, eller disse folkene hans, tilbake, og så sier han, Esau kommer imot deg med 400 mann. Og det var tydelig at han hadde ikke gått i sinne. Han hadde ikke glemt uretten. Nå vet vi at Jakob får en forunderlig kamp med Gud i den sammenhengen.
og Gud rører ved hans hjerte, og rører ved hans hoft, slik at han fra det møtet var merket for livet. Og så går han sin bror Esau i møte, og det er tydelig at Guds hånd og Guds ånd har også berørt Esau. Det skjer noe når Guds folk får med Gud å gjøre. Ikke bare over den selv, men også over ens motstandere. Og så går de hverandre i møte. Angst fylte hans hjerte. Han hadde plassert familien sin i grupper, sånn at noen skulle unnslippe. Jeg tenker på noen liksom så på det som da skjedde. Der går de forsiktig i møte med hverandre. Kommer nærmere og nærmere. Og plutselig så skjer det at de springer den siste betan og kaster seg i armene til hverandre og kysser hverandre. Hva er det for noe? Det er forsoning. Det gamle, det som skilte, det er fjerna. Gud har gjort noe i hjertet. Og for å bruke en lignende historie som dere kjenner godt også, det er Josef og brødrene hans, ikke sant? Og hvor stygge de var mot Josef når de kastet ham i brønnen. Og hva det forårsaket av mørke og smerte i Josefs liv gjennom 20 år. Han kunne tenkt på, alt dette skylder brødrene mine. Men nå... Ja, det er greit at du ikke blir for... Ja. Men da disse kommer og de taler om sin synd. Dette har skjedd på grunn av våre synder mot Josef, sier de. Og så har de oppgjør. Og så vet de ikke at det er Josef som hører på deres synsbekjennelse. Men da er det sprekker for Josef. Og så begynner han å gråte åpenlyst, og så tar han omkring Benjamin, og så tar han omkring alle brødrene sine, og så kysser han dem. Det som har skilt den forferdelige verken der inne i hjertet, som ødela dem, den blir fjernet. Det er en kjærlighet som gjennomtrenger alt. Han kysser meg med kyss av sin munn. Og så er det noe av dette som Guds barn kjenner på en spesiell måte. Når du fikk møte Jesus Kristus, og du kom deg med ditt nederlag, og med din synd, og med dine forsømmelser, og alt dette som ville fjerne deg fra Gud og holde Gud på avstand. Og så kom han deg i møte med sin miskunnhet og sin barmhjertighet, og dro deg inn under sin kjærlighetskraft. Han kysser meg med kyss av sin munn. Det er noe vidunderlig med det. Jeg aner litt av den poesien som ligger bak her hos forfatteren. Det som skiller, det er tatt bort. Sonet. Og det er ikke noe som jeg har sonet, men det er noe som kongen, brudgommen, frelseren min har gjort imot meg. Derfor kan han slippe meg
inntil seg. Jeg får lov til å glede meg over det. Ja. Ja, det er ikke rart at hun fortsetter å si, for din kjærlighet er bedre enn vin. I poesien i Bibelen så er det noe som heter for parallellismer. Det vil si at vi har et ord som minner om hverandre, som det er poesi i. Meg og deg og så videre bruker vi for å få fram et rim. Sånn er det ikke i Bibels poesi, men de sier to ting om den samme ting. Altså det er to paralleller som utdyper hverandre og så forsterker hverandre. Og derfor sier hun også dette, for din kjærlighet er bedre enn vin. Vinen. Den kan nok gjøre folk litt glade sånn. Det har vi vitnesbyrd om. Men det er noe som vi også vet om vinen, og det vet også Salomo. Det er at dagen derpå er alle de følelsene som er knyttet til det du opplevde dagen før, de er borte. Altså det er noe som går over. Slik er det ikke med din kjærlighet. Det er ikke et blaff. Din kjærlighet, den er permanent. Den er like sterk og like mektig i dag som den var i går, og vil bli for evig. Ja, for Jesus Kristus, han er i går og i dag, og til evig tid, den samme, og hans kjærlighet svikter ikke. Ja, det var et av disse kammerne som bruden omtaler, og det andre kammeret som jeg vil også ta deg med inn i, det er et kammer hvor Herre han gjør sin innflytelse, hvor han fyller med sin duft. Derfor sier hun det slik, liflig er duften av dine salver. Det var slik i Østen på denne tiden, og i hvert fall når det var kongelig, og de som hadde litt penger, så hadde de kostbare salve som de smurte seg med, og som fylte rommet. Det var en utstråling ifra en person som fylte rommet, og det er slik bruden sier det. Når jeg er i din nærhet, så elsker jeg det. Jeg elsker utstrålingen fra deg. Jeg elsker duften av dine salver. Og hva vil hun få si det, nesten sagt på i vanlig språk, skulle jeg til å si? Jo, hun vil si det slik. Jeg trives så godt der du er. Jeg trives i din nærhet. Det er så godt å være nær deg og kjenne deg og oppleve hvem du er og hva du betyr. Liflig er duften av dine salver. Slik er det den som har fått motta denne kjærligheten ført inn i hans kammer og får lov til å bli gjenstand for hans godhet. Der vil jeg være. Dit lengter jeg, dit vil jeg bli fylt av ham. Det er slik også da at om vi opplever
oppholder oss i et rom hvor det en sterk duft, så vil den også smitte over på den som oppholder seg der. Det det. Jeg husker, ja, den som kommer fra fjøset kan jo ikke nekte hvor han kommer fra, ikke sant? Så det legger sitt preg på den. Og jeg husker de som jobbet på apotek og skulle over gata og veksle 100 kroner, de kunne ikke lyve hvor de kom fra. For det merkes på dem var noe som en ange, for de hadde vært i en spesiell duft. Slik det med også den som oppholder seg i Jesu Kristi nærhet. De vil prege. De kjente disiplene igjen at de hadde vært med Jesus, står det. Og det noe som et kjennskap der som setter sine spor også hos bruden som oppholder seg i hans nærhet. Og så går vi nå over til også en annen del av dette her, jo at hun sier, ditt navn en utgitt salve, og fra å være en velduftende salve, så blir det en legende salve. Han har ditt navn, har altså legedom under sine vinger, sier Guds ord. Det noe med Jesu navnet som hun opplever. Det så godt å eie et navn. Jeg har navnet Turid inne i ringen min nå. Men nå jeg blitt såpass kraftig at den ikke så lett å få av og på som den var i begynnelsen. Jeg husker jeg var nyforlovet, og så jeg inne i ringen, og så sto det din Turid. Det gav varme inne i hjertet mitt. Det et navn som betyr så uendelig mye for meg. Det Jesus. Og ikke minst når det har gått galt. Og den kjenner på nederlag. Jeg hadde møter på Askim for mange år siden. Da det at det skjer at det kommer en kar i avslutningen av møtet, og så kaster han seg langflat framfor talestolen i gråt. Og jeg går ned og kneler ved siden av han, og så hører jeg bare, Å Jesus, hører jeg. Det hadde gått galt for ham. Men det var et navn. Så han ropte i sin nød, et eneste tilflukt som han hadde, navnet Jesus. Han kjente denne personen, og han var umistelig for ham, og ikke minst at hans navn en utgitt salve, en salve til legedom for sår, hjertesår, ja, syndesår, forsømmelsesår, og alt dette som kan ødelegge i vårt liv, det et navn. Jesu navnet. Ja, derfor elsker jomfruene deg, konkluderer bruden hermed. Så har vi et sukk her, der hun sier, det tar meg med deg, la oss skynde oss. I den gamle oversettelsen så stod det, dra meg, vi vil løpe etter deg.
Og denne lengselen, jeg må si at dette uttrykket som stod der, jeg kan ikke si hva som er rett og hva som er galt i oversettelse, og de som holder på med oversettelse sier at det er ikke noe som er vanskeligere enn å oversette enn poesien. Så det er sikkert et visst spennvidde i det. Men det som det uttrykker begge dere her, at hun vil alltid være i hans nærhet. Og jeg synes dette uttrykket som stod før, dra meg, dra meg, synes jeg sier så mye. For i hvert fall for min egen del har det vært sånn at der av og til en kan kjenne på at en kan komme på avstand fra Gud. Og Jesus er så fjern. Har du opplevd det noen ganger? Det er var en misjonær som stanset meg, og så sa hun det at jeg synes det er så vanskelig i nå, Kjell, sier hun. Jeg synes Jesus er så fjern for meg. Jeg synes det var mye lettere før. Tror du det er fordi at jeg ble gammel, sa han? Nei, sa jeg. Jeg tror ikke det har noe med det å gjøre. Men det har noe med lengselen. Du vet hvem han er. Du vet hvor umistelig han er for deg. Og du vet hvor du savner han når han ikke er der nær. Og så blir det dette ropet. Dra meg. Dra meg. Du vet hindringene. Du vet hva det er. Av og til så klarer vi ikke å sette hverken navn på det eller forstå det selv. Men som sangeren sier, dra meg, og Jesus, alt hva i meg hindrer din nåde, jeg gir det til deg. Alt det som hemmer oss, kjenner jo du. Alt det som skiller oss, ta du det nå. Dra meg, og Jesus, inn i din favn. Vi kjenner bønneropet og lengselen hos bruden gjennom dette. Og så, ja, dere har det ikke veldig travert, har dere det? Vi fortsetter litt for andre, og så må vi ta et forunderlig ord her, som står... Sort er jeg, men yndig dere Jerusalems døtre, som Kedars telter, som Salomos telttepper. Ja, da har bruden blitt ført inn i et merkelig kammer hos Herren, men som ikke alltid er like behagelig, men som er like nødvendig, og det vi kaller for avkledningskammeret. Det er et rom, et kammer, som bruden ofte må inn i, fordi vi lever i en verden hvor vi så lett tar for å også søle oss til, og det er så mange ting som kan gjøre det. Derfor sier hun, sort er jeg, men yndig. Hvordan hadde du kommet til det resultatet? Jo, fordi solen har brent meg, sier hun. Jeg har vært ute i sollyset. Og når et Guds barn kommer inn i det himmelske flombelyset med livet sitt, da ser en sin egen fattigdom og sin egen hjelpeløshet. Ja, den ser det som... Angus Tapley sier det så sterkt i sangen sin. Intet godt jeg bringer deg, til ditt kors jeg klynger meg. Naken jeg om kleder be, hjelpeløs til nåden se. Uren flyr jeg til den flod, rens meg til ditt blod, rens meg frelser i den flod.
Da den også avkledd da. Og jeg må få si deg det, at jeg veldig glad hver gang jeg også kommer inn i dette kammeret. Da Herren avkler meg min egen drakt, min egen fromhet, der hvor min egen kristendom rakner, og jeg står der naken. Det slik at Gud av og til må føre oss inn dit, for det så viktig for oss. Til og med en apostel, Paulus, måtte inn der. Han hadde jo så uendelig mye å vise til, ikke sant? Så vi som har forkynner og sånt og leser om Paulus, kunne jo bli grønne av misunnelse. Tenk å ha litt mer av dette her. For det første så hadde han en sånn klarhet i evangeliet. Og så hadde han en slik makt i forkynnelse. Og så var det slike undergjerninger som skjedde ved ham. Ja, de tok til og med klær, og han hadde hatt på seg, og barnet til syke, og de ble helbreda. Ikke sant? Ja, så hadde han herlige opplevelser som satte nesten sagt alt annet i skyggen. Han var hatt herlige opplevelser like inn i den tredje himmel. Han hadde fått munnkur på det. I alle dager, hvordan kunne en slik person bli frelst? Og hvordan kunne Gud frelse en sånn en kar med så mye åndelighet og så mye kristendom og så mye kraftgjerninger? Herren måtte føre han inn i kammeret sitt, inn i avkledningskammeret, slik at til og med Paulus blei ribba for alt det han hadde. Og så forsto han hva Gud ville si ham der i dette avkledningsrommet. Og det var dette Paulus. Det er noe som viktigere for meg enn å bruke deg og fylle deg. Og det å frelse deg. Og skal du bli frelst, så må du bli av bare nåde. Og da var det det lød i hans begge ører, så han aldri glemte det. Min nåde er deg nok. Det alt annet blir borte. I dette avkledningsrommet trenger vi å komme. Og der i avkledningsrommet, der kan vi få lov til å se hva vi får lov til å eie hos ham. Uforskyldt av nåde. Og så bruker det derfor bruden her to poetiske uttrykk som kanskje vi i første omgang ikke sier oss så mye. Hun sier det slik: som Kedars telter, som Salomos telttepper. Ja. Hva det hun vil si gjennom disse to poetiske uttrykkene? Jo, hun vil si det. Det var et folk i ørkenen som hette kedarene. De var fattige. De hadde ikke mye å komme med, men de hadde noen telt. Det var deres samlingspunkt. De var ofte grå og svarte og triste. Det var de. Men det hun sier, jeg som et slikt telt. Men kongen kommer til meg. Kongen oppsøker meg. Jeg som et slikt telt. Men likevel får jeg lov til å være hans. Ja. Og det andre uttrykket som står her, det Salomos telttepper.
Og det var noe spesielt med disse teltteppene til Salomo. De var grå og triste på utsiden. De hadde ikke noen prakt, så du kunne gå forbi Salomos telt og se det takas skinne som var spent over dem. Men du måtte på innsiden for også å se herligheten. Der var det kunstvev i vakre farver og sølv og gulltråder som bandt disse tingene sammen. Det er hva han har gitt meg. Vi må si som sangeren sier det. Du ser på meg. Du undres. Kan jeg være et barn av Gud, en Jesu Kristi brud? Men akk, du ser jo bare reisedrakten. Du kan ei se min skjønne bryllupsskrud. Det som vender imot denne verden er for ingenting å regne. Det er ikke noe som har noe prakt med seg, men det Jesus Kristus har gitt meg del i, det står i det beste lys, med den høyeste herlighet, for det er hans gave til sin sorte brud. Han dekker meg med frelsens kledemann. Det er Herrens eget ord til dem. Og så blir dette en liten sånn påminnelse til oss om dette forholdet til å være ført inn i hans kammer, tatt under hans behandling, og oppleve hva det er å høre Jesus Kristus til. Amen. Herre, vi har vært innenfor ditt ansikt nå, og vi ber deg om at det ordet vi har delt med hverandre, kunne få lov til å være til hjelp og glede og trøst. Herre, vi ber om det i ditt navn. Amen. Min kjærlighet, den blir
som ser til den som svak og redd. Tør ei bekymre, se alle dager, han selv har lovet å være med. En trofast bror går jo ved din side, en hjelpe god for sitt barn man Vi har en fader som selv vil stride, for deg og meg så Guds stille vær. Vær ei bekymret, du har en fader som ser til den som svak og redd. Vær ei bekymret, se alle dager, han selv har lovet å være med. Og snart en dag så alt hverandre i fryd og glede og harmoni. Da vi hjemme i himmellandet, og vi lykkelige, glad og fri. Da skal vi takke for alle stunder han omsorg hadde for deg og meg. I hjemme er vi, tenk hvilket under han har bevart oss den hele og samler sinn og tanke i en